Bård Jørgen. To. Og kom igjen, applauder for Bård Jørgen Elden. Startet som en rakett, og bak seg har han broderen. Det blir antageligvis innen familien i dag også, som det har vært så mange ganger før. Trond Einar Elden. Og på startstreken, Knut Tore Apeland Reini Hjelt Telemark har to World Cup-seire i år. En av Norges største kombinert løpere på lenge. Knut Tore Apeland. Vi skal distrahere Fred Børre litt. Har du husket på å ringe Harstad i dag? Tromsø! Nei, da må du piske dere som gjør det da. Når du kommer inn. Ok, god tur Fred Børre når du legger ut. Og bak seg en av favorittene vant på Mo i Rana i går, Takanori Kono. Nummer to etter Fred Børre Lundberg på Lillehammer i fjor. Heia Takanori! Og de her går jo så fort at det går ikke lang tid før de kommer til passering. Vær obs på det publikum, hold sporet klart. Hold din sti ren. Hadde det vært tønne bein nå, så hadde de stoppet på bensestasjonen med å ha tatt kjørtorn og filler. Heldigvis så slipper de Fauska Norge, og det er vi glad for. Men så har vi ikke så mye tung industri, hverken i Fauske eller andre steder her i Nord-Norge. Nå skal dere heie! Det er ikke så ofte vi har verdens beste løpere her i gata på Bård Jørgen. Skal vi se, tror Trond Einar har tatt inn på noen sekunder. Ja, det har han. Tatt inn på 10 sekunder, Trond Einar, på broderen Bård Jørgen. Skal vi se, neste skal være Knut Tore Apeland eller Fred Børre Lundberg. Og det ser ut til at de har gått ifra Knut Tore Apeland. Begge Elden-brødrene. 43 er meldt, Knut Tore Apeland. Og 44, Fred Børre Lundberg like bak ham. Det kan bety at Fred Børre har gått inn på noen sekunder på Knut Tore Apeland. Og her har vi Knut Tore inne i manesjen. Og like bak ham, Fred Børre Lundberg. Mange artige oppgjør blir det her i dag. Fred Børre jager på Knut Tore Apeland. Omtrent samme avstand mellom Takanori. Og nå er det bare et spørsmål. Hvem kommer først til mål? Blir det Bård Jørgen eller er det Trond Einar? Elden-brødrene! Trond Einar! 16 sekunder foran Bård Jørgen Elden. Ja, det går for langt. Jeg føler at framgang etter jeg begynte med VS-team, og selv om jeg ikke er enig i helt store resultater, så jeg tror at man skal gå bedre til neste år, og ikke minst til VM i Trondheim i 97. 06. Jeg har rett til det. Jeg har rett til det. Jeg har rett til det. Jeg har rett til det.